Velkommen til en ny vlogg. Fra det flyet der. Det flyet til den gaten der. En gate over. Så det er jo sykt digg. Slipp å gå så langt. Men vi har ikke dårlig tid da. Det er ikke ofte du kan stå i en 90-zone klokken 4 på ettermiddagen. Nå er vi på Sennalandet. Det er det det heter, sant? Og det er midt oppe på vidden. På Finnmarksvidden. Og vi har fått låne oss en fet doning som vi skal frakte til Alta. Nei, til Honningsvåg fra Alta. Så vi kom med flyet tidligere i dag. Og så har vi da vært på masse hyggelige besøk, og nå skal vi reise videre til familien til fruen i Honningsvåg. Så da har vi fått i oppdrag å ta med oss denne her. Vi fikk egentlig beskjed om at det var en caddy, så vi sleiter litt med å finne den først. Ja, det var transit caddy, ja. Det er noe. Det var det jeg kom på til slutt. Nå må vi passe oss, det kommer én bil! Det er faktisk snø også da. Se her. Ja, prøver å filme her. Reinsdyr! Hvor dere? Hvor dere, reinsdyr? Reiseblogg! Da er vi i Honningsvåg. Og her bor familien til fruen. Og her skal vi tilbringe tid. Nå går vi litt sånn på feil side av veien. Vi skulle opp og filme det der skiltet. Jeg måtte komme vekk fra denne bråkete veien. Ja, det hjalp jo. Det var jo like bråkete her. For alle kjører med piggdekk, det er jo ikke jeg vant til, vet du. Jeg vet ikke hvordan man lager reisevlogg, men det er sikkert superlett. Tidig. Bare går og snakker. Ja, jeg får bare gjøre det. Altså, nå tusler vi igjen, men det er for akkurat meg 9-10 grader og sol. Så jeg tror vi har vært griseheldige når det gjelder været, egentlig.
For det, vanligvis er det liksom tåke, sidelengs snø, minus to og storm. Ikke det? Ja, så vi var jo dritheldige da. Og overalt der vi går, så ser jeg, eller overalt der vi kjører og der vi går, så ser jeg tilhengere, åpne tilhengere med snøskutere på, sånn som dette. Det er litt gøy, det er litt gøy. Jeg vet ikke om dere ser, jeg må alltid snu meg mot sol, det er veldig, veldig dumt. Jeg vet ikke om dere ser det, men det er NATO sin sånn radarbase. De ligger oppå der, på fjelltoppen her oppe. Jeg vet ikke om dere ser det, men det er et lille mast. Og så er det redningsskøytene. Jeg har funnet ut at jeg er nødt til å snakke mot mikrofonen når jeg skal snakke. Så jeg må bare passe på litt at jeg ikke snakker for mye når jeg har kameraet rettet ifra meg. Og så får jeg ikke lov til å gå for nær fruen, for hun vil ikke være med på kamera. Åh, den her var jo kula. Sick! Her skal det burnes. Jeg trodde det var en tank. Det var ikke en peng. Buhu. Her er vinmonopolet. Hva vil folk se? Hva vil folk se på en reisevlogg? Det er spørsmålet. Utetoaletter. Fantastisk. Vil dere se utetoaletter? Skriv en F i chatten. Alle har Hiluxer her med tre sånne 1000 meter igjen i fronten. Der en. Og her en. Se på denne. Sykt! Only in Finnmark. Her er det mektige bildet av hva skal vi si, Crocs. Det mektige Crocs-bildet. Ikke bare Crocs, det er sandaler av alle slag. Det er ganske stilig. Det her er funnet på rekk. Det er funnet på rek. Og jeg har lært et nytt ord ved denne reisen, og det er rek. Og det er da alt du finner i fjæren. Det er da rek. Så finner du noe i fjæren, hva som helst, kall det rek og ta det med deg hjem. Det som er så gøy da, er jo det at i Bergen så er det liksom alle passater du ser med 1000 meter i fronten, de er garantert sivilbil, sivilpoliti. Men her, så er jo alle biler sånn. Hallo? Meg og fruen og familien oppe på Nordkapp-plateauet. Og det er jo, jeg får sol i fjeset. Skal jeg ha sol i fjeset, eller skal jeg ikke ha sol i fjeset? Det er spørsmålet. Sånn. Da blir bakgrunnen veldig lys, sant? Og der borte ser du den kjente globusen. Og, ja. Så, da er vi på Norges og Europas. Er det Europas nordligste punkt også? Jeg vet ikke. Det er i hvert fall Norges nordligste punkt. Eller ikke helt. Der er jo et annet sted
lenger der borte, som er det absolutt nordligste. Men det er liksom en mils gåtur da. Jeg tror ikke vi skal kjøre den helt, helt med en gang. Det er litt sånn småkalt, men det er sykt fint vær. Jesus, hvor fint vær det. Og du ser jo alt. Du kan se julenissen, hvor han bor. Han bor langt der borti der. Og ja, det var veldig fint her. Jeg har vært sykt overrasket over hvor fin natur det har vært her i Nordkapp. På Nordkapp. På Nordkapp. Det er ikke i Nordkapp, sant? Det er på Nordkapp. Ja. Så, og det er så spesielt, for det er liksom... Det er havet og fjorder og fjell, sånn som jeg er vant til. Men det som er litt spesielt, det er jo at det er jo ingen trær. Og i noen sted, så det er litt sånn... Veldig, veldig fint. Så nå skal vi gå bort til Globusen, så skal vi se på den. Her har vi et Norgeskart. Skal vi se. Nå reiste vi. Vi reiste dit. Liksom helt fra. Skal vi se her. Ja. Nei. Jeg finner ikke min egen by. Jeg føler alltid sånn. Når jeg kommer hit til nordlendinger og sånn. Det er nesten som å komme til syden. Det er litt sånn. Åh, nå traff vi en person. Og så setter vi oss ned på en kafé, så sitter vi der halvannen time. Og så liksom... Hæ? Det er litt, det er litt annerledes enn fra liksom Sørlandet da. Der har alle så dårlig tid, og liksom ingen har tid til noen ting. Men her så har alle så sykt god tid. Og hvis du kommer en time for sent til hva du har liksom avtalt, så er det sånn, åja, ja, ja, ja. Det var ikke så farlig det liksom. Jeg er ikke så vant til det, men jeg skal jo ingenting, så det er ikke så krise. Du må bare få sånne chill-test. Ja, det er jo nesten det. Nå skal vi se på Barn av jorden, og det er noen tegninger som har blitt laget fra 7 forskjellige barn fra hele jordkloden. Og så har de støpt dem om da, og forstørret dem. Gratulerer, Gloria. Du er vinneren fra Dekanikerens kunstnerpris 2019. Hvem er Gloria? Det må vi finne ut av. Hvor var det det sto hen? Gratulerer, Gloria fra Italia. Det var masse busser her da. Vi må jo filme litt buss nå når vi skal bli bussvlogg. Busskanikeren. Busskanikeren. 2019. Bussikken. Bukkis. Nei, uff da, det var jo litt drøyt. Hva skal vi nå? Nå skal vi se på gjelden. Nå skal vi se på gjelden. All gjelden vi har. Den er her. Det er jo faktisk et symbol på all gjelden vi har. Nå er vi i Gjesvær. Var det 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 heter? Ja. Gjesvær. Oi, unnskyld. Dere ser ingenting. Det var veldig, veldig fint her. Koselig liten bygd. Og disse her er sånn som du bare har sett på TV, men du har liksom aldri sett det real close. Og her henger de opp torskehoder til tørk. Se. Gjør de noe med hodene før de henger de ut? Mygler ikke det hvis det bare... Nei. Det har falt noen hoder ned. Vi må si fra til de ansvarlige. Forever for... Åh, her lukter det skikkelig tørrfisk. Åh.
Her luktet det skikkelig tørrfisk. Å nei, det kom seg en fugl inn. Gå vekk med deg, dumme fugl. Hva var det han sa? De malte det til fiskemel? Ja. Mm. Ja vel. Låne oss en Hilux. Og da har vi vært og sett på båtene til familien til fruen. Og så skal vi stikke og se på et gammelt internat. Det er kult å kjøre en pickup. Det er ikke ofte det skjer. Det er ikke. Dette er en nåd. Oi, der sto en mann opp på tunnelen. Jeg følte nesten at du kjørte buss, bare at han var mye, mye smalere. Jeg føler deg som en sjef når du kjører denne bilen. You're the man. I'm the man. The man. The man. Da er vi på siste dag her i Nordkapp kommune. Og jeg klarte jo selvfølgelig å bli dårlig da. Så vi hadde jo store planer om å være med ut og fiske. I fiskebåt og sånn. Og det skjedde jo ikke. For det ble så dårlig at jeg kunne ikke liksom bli med. Men jeg tenkte at vi kunne stikke og se på dette her gamle huset som er her. This is film location for lengsel etter nåtid. Og det er et gammelt, hva var det du sa, et internat eller noe sånt? En skole? Eller et internat? Jeg føler meg litt som han Kong Halvor nå. Når jeg stikker og ser på sånne locations. Oi. Oi, en hare. Kjempestor hvit hare. Jeg vet ikke om du ser den der borte. Det som han Kong Halvor sier. Ha respekt for stedet du står og ser på. Ikke ødelegge og plyndre og knuse ting. Og det er ikke særlig pent. Sykt. Et lite hull, tør vi å ta hodet inn der da? Hallo? Der er gardiner i vinduene enda. Ser jeg? Vi får prøve å gå inn da. Urban exploring. My god. Men det her er jo litt sånn urovekkende. Hvor kommer de enorme betongblokkene fra? Det er spørsmålet. Jeg får ikke sett så mye av bygget, for det er så mørkt enkelte steder. At jeg tør ikke å gå der det liksom er. Så jeg ser ikke hvor jeg trakker av dritt. Det er jo litt scary. Scary hvis man går steder der det ikke er liksom. Metalldøra og... Altid.
det som han Kong Halvor sier også, det alltid er noen som nytter en øl et sted. The door. The door. Det er hull i døren. Folk har spent inn, sikkert. Det var faktisk litt bedre her oppe. Selv om det var litt mer vind, så var det... Oi, du. Ah, ja, ok. Jeg trodde det var bare sånn her... Det var derfor jeg gjorde sånn. Frickin' spoonplater, liksom. Hva er det dekk? Et hjul som står her. Hvorfor er det et hjul her oppe? Koko! Koko! Frogger. Frogger Racing Team. Oi, her er sånn gamle kjøkken-ting. Fy faen, så mye boss og drit det var overalt. Oi, dette er gammelt sånn her biljardbord. Nå er vi i øverste etasje, tror jeg. Holy crap. Men det var bare så spesielt. Sikringen er dratt ut. Den neste trappoppgangen. Det er faktisk gående på enda lenger opp. Så jeg vet ikke om jeg har lyst til. Barney. Donaldar. Tommy og Tiger. Oi! Se hva jeg fant. Jeg fant en liten Lego-mann igjen. Hva er greien med Hans? Veldig mye Hans. Da har vi sjekket ut det også. Hva heter det her? Internatet på Sarnes. Internatet på Sarnes. Det er jo litt sånn kult da. Yes, i morgen er det hjemreise. Så da... Da er jo på en måte ikke så veldig mye mer å se foreløpig. Det er det ikke. Hæ? Ja. Jo. Man har fruer bare for at de bråker og maser hele tiden. Da er vloggen over, reisevloggen. Vi er kommet hjem igjen. Vi har handlet oss litt sunn mat. Som vi kan spise, fordi hele dagen er gått. Vi satt 4 timer på Gardermoen. Og jeg har jo vært så tett. Jeg ble jo så dårlig på turen. Og jeg har aldri opplevd en sånn øresmerte i hele mitt liv. Det er forferdelig. Jeg skjønner ikke hva som skjer. Men akkurat nå, så går jeg rundt. Det kjennes ut som jeg bare har fingrene i ørene. Det er rett og slett sånn det høres ut. Så jeg hører min egen stemme kjempehøyt inni hodet, og så hører jeg ingenting annet rundt meg.
Men tusen takk for at dere så på videoen da. Husk å like, abonnere, skriv noe fancy i kommentarfeltet. Og så snakkes vi neste gang. Og tusen takk til alle. Absolutt alle. Og tusen takk til familien til fruen som har vært oss opp og vist oss så masse fint der oppe. En spesiell takk til de. Og ja, så nå skal jeg slappe av og spise litt, og så får dere ha en flott dag. Husk å være snill med jentene. Ha det!